Hei! Da er det tirsdag igjen, og jeg har gledet meg til å ha livesending. Jeg satt akkurat og tenkte tilbake at de første gangene jeg skulle ha livesending, jeg var så nervøs. Dere aner ikke hvor nervøs jeg var. Nå synes jeg egentlig det er ganske, at det er helt greit. Og jeg håper virkelig at noen av dere har nytte av dette her sånn. Dere som ikke kjenner meg, jeg heter Cecilie Nilsen og driver drop-in-legene i Tønsberg. Og i tillegg til å ha konsultasjoner med pasienter her på kontoret eller videokonsultasjon, så har jeg en gang i måneden da disse live-foredragene. Av og til så kan det hende jeg har spilt inn på forhånd fordi de ikke passer å gå live. Denne gangen så er det migrene som er tema. Det er pasienter som, eller folk, det er jo ikke pasienter før de er syke, som har kommet med ønsker til meg på Messenger eller melding på Instagram. Så hvis du har et tema du ønsker at jeg skal prate om, så ta og send meg en melding. Og har du spørsmål om dagens tema, så send meg gjerne en melding. Jeg svarer på alle sammen. Jeg har alltid litt problemer med å skulle følge med på kommentarfeltet, samtidig som jeg holder foredraget, for jeg blir så ufokusert. Så hvis ikke jeg får med meg noen kommentarer, så leser jeg alltid gjennom dem etterpå og svarer på det. Da setter vi i gang med skjermdeling her sånn. Migrene var dagens tema. Og migrene, det er jo en kronisk hjerneorganisk anfallslidelse med akutt anfall med ensidig pulserende hodepine. Og hele 15% av alle kvinner og 7% av alle menn i Norge har migrene. Og forekomsten den øker fra puberteten og opp mot 40 års alder, og den er høyest blant kvinner i 40 års alder. Og i barneårene så er det oftest gutter som har migrene, men etter puberteten så er det hyppigst kvinner som får migrene. Og det året som jenter får menstruasjon er ofte det året de for første gang opplever et migreneanfall. Og tendensen er at anfallene blir mildere med alderen. Og så er det dessverre sånn at de som har migrene, mange av de har også spenningshodepine. Og årsaken den er ikke fullstendig klarlagt. Tenkte akkurat når jeg skrev dette foredraget og skrev den linjen der, at det er det faktisk mange, mange sykdommer som, hvor det ikke er klarlagt, og jeg har skrevet i andre foredrag. Men det er altså ikke klarlagt. Man vet at det skjer en rekke endringer i hjernen. Mye tyder på at anfallet starter med bølger av svekket elektriske nervesignaler, som da langsomt beveger seg fra bakhodet og fremover i hjernebarken. Og disse endringene i nervesignalene fører til at blodgjennomstrømningen først blir mindre, og senere så blir det da overdreven sirkulasjon. Blodåren den utvider seg. Og når det skjer, så er det smertefibre i blodåren som blir irritert, og nerven som omgir blodåren, den frigjør kjemikalier, og sender da smertesignal til hjernen. Jeg prøvde å finne et bilde som illustrerte dette godt, men det var litt komplisert. Men kort oppfattet, den underliggende årsaken, det er endret aktivitet i hjernecellene, og resultatet av det er forstyrrelser i blodgjennomstrømningen. Og sannsynligvis så er det den reduserte blodgjennomstrømningen som gir det som kalles aura, altså forvarsel på migrene. Jeg skal snakke mer om det etterpå. Og så er det noen studier som tyder på at pasienter med migrene, de har mindre av et kjemisk stoff i hjernen som heter serotonin, i hvert fall under anfall. Og lite serotonin gjør at blodårene utvider seg ekstra mye. Og migrene, det forekommer ofte sammen med stemningslidelser og angstlidelser. Arv spiller en rolle, altså hele 60% har foreldre eller søsken som har migrene, altså, men et entydig genfunn, hvilket gen det er, det har man ikke funnet. Og hormonelle faktorer spiller en rolle hos kvinner. I puberteten så øker forekomsten, og etter overgangsalderen så avtar forekomsten, eller at anfallene blir mindre smertefulle.
Og under graviditet så blir de fleste bedre, og man tenker det har noe med at hormonene mer stabile, men noen blir også verre. Og mange spesielt plaget i menstruasjonsperioden og i overgangsalderen. Og de som har menstruasjonsrelatert migrene, det vanligvis mer resistent mot behandlingen, og har oftest ikke aura, og anfallene varer lengre. Og så det mange triggere som kan utløse anfall. Noen vet om sine triggere, andre finner ikke ut av det. Søvnmangel, stress, hvile etter stress. For eksempel hvis man har hatt en stressende uke på jobben, så kommer helgen, og så man garantert å få migrene på lørdagen. Veldig mange som forteller om det. Og sult og dehydrering, har du ikke fått det med væske og mat, så det økt risiko for at det skal utløse et migreneanfall. Menstruasjon, snakket jeg om, kraftige lukter og aktiv og passiv røyking. Og så det en del av det vi spiser og drikker, som dessverre kan utløse migreneanfall. Alkohol, kaffe og sjokolade, sitrusfrukter, oster, gjærbakst, nøtter, aspartam har vist å kunne utløse migreneanfall, og så en rekke andre konserveringsmiddel og tilsetningsstoffer. Så bør man jo finne ut da om det enkelte triggere man selv har. Noen kan jo spise alt og være våkne hele natten uten at de får noe migreneanfall. Andre må være mer påpasselige. Og da hjelper det ofte å føre en slags hodepinedagbok hvor du skriver opp datoen hvor du hadde migreneanfall, hvor lenge det varte, hva du gjorde og spiste i timene før det. Det finnes jo selvfølgelig en app for alt, så det hodepinedagbok-appen. Kan du laste ned og enkelt å føre. Eller så det denne her som vi, oi sånn, jeg hoppet over. Denne som vi leger ofte deler ut, migrenedagbok. Jeg skal ikke gå så veldig nøye gjennom det her. Da skriver man når det startet, hvor lenge det varte, om man tok medisiner, hvor i hodet det var. Ja, at man i hvert fall får kartlagt sine egne migreneanfall. Og så det noen legemidler som kan både forverre og utløse migreneanfall, og det en del hjertemedisiner, p-piller og østrogener. Og så det kjempeviktig å vite at har man et høyt forbruk av smertestillende medisiner, så kan det forverre problemet. Og symptomer, altså noen har faktisk sånn vage og uklare symptomer et par dager før hodepineanfallet kommer. Og mange merker det ikke engang, altså, men hvis jeg da spør de, ja, før du fikk hodepinen, opplevde du det og det og det og det? Så tenker de, ja, det har jeg faktisk, og det har jeg faktisk gjort de andre gangene også. Og symptomene kan være veldig forsterket sanseinntrykk, altså lukter blir sterkere, lyder blir skarpere. Noen har uvanlig sult, mye mer sulten enn det de vanligvis pleier, og noen har craving, at det enkelte stoffer de, eller matvarer de vil ha, søtsaker eller salte. Økt tørste, søvnig og tiltaksløs. Altså jeg synes kanskje ofte barn at man kan se på de, at de gjesper mer i perioden før de får migreneanfall. De synes jeg også blir veldig bleke. Nakkestivhet, humørsvingninger, altså man kan være nedstemt, irritabel, engstelig, men noen også full av energi og har ikke behov for søvn, så det helt motsatte også mulig. Og aura, det da symptomer som forvarsler på et migreneanfall. 10-20% av de som har migrene opplever aura, og noen ganger så kan man ha aura, men ikke få hodepinen etterpå. Og symptomene de bygger seg gjerne opp over en periode på 5-20 minutter og varer under en time. Ofte så oppstår auraen rett før hodepineanfallet, men det kan også gå en time fra aurasymptomene starter til hodepinen kommer. Og aura det arter seg oftest med synsforstyrrelser. Man kan se lysglimt i synsfeltet eller sikksakklinjer. Deler av synsfeltet blir uklart eller borte, og problemer med dybdebedømmelsen.
Og kjente gjenstander, de kan se forandret ut, de kan være mindre, de kan se større ut, og de kan også ha helt annen farve enn det de vanligvis har. Så det en rekke andre aura-symptomer, som prikninger, stikninger i hendene, muskelsvakhet i ansikt, i en arm eller bein, nummenhet i ansikt eller en av armene, ustø, svimmel, og man kan høre merkelige lyder eller kjenne lukter som ikke der. Og sjeldnere da lammelser og talevansker, altså at man ikke finner ord når man skal si, eller at man bare babler uforståelige ord. Vansker med å utføre praktiske ting, kognitive vansker og forvirring. Og ofte så har man ulike symptomer, det kan være flere samtidig, men vanligvis så kommer ett og ett av gangen. Og hodepinefasen, den varer som regel i 4-72 timer. Den ofte ensidig, pulserende, bankende og kraftig. Og hvilken side av hodet som rammes, det kan variere fra gang til gang. Og det kan også starte på den ene siden, men i løpet av anfallet at det da går over til den andre siden, eller også da går fra en side og så det hele hodet. Og 10-40% har smerte på begge sider av hodene. Og det kan føles som om hodepinnen sprer seg bakover mot nakken og bak øret, og noen kjenner smertene i øyeregionen. Og nakkesmerter har faktisk 75%. Mange kan tenke at ja, det spenningshodepine, fordi jeg har jo vondt i nakken, mens det i utgangspunktet migrene der. Og så det veldig typisk at denne form for hodepinnen, den forverrer seg ved bevegelse i hodet og ved fysisk anstrengelse. Altså bare det å gå over et gulv kan være veldig smertefullt. Og det klassiske jo også at man får kvalme, oppkast, lyd og lysskyhet. Og i tillegg så kan man føle seg sliten, depresjon, angst, nervøs, irritabel og vanskelig med å konsentrere seg. I tillegg så det en rekke andre symptomer man kan ha under hodepinneanfallet, så migrene ikke bare hodepinne. Man kan ha slørete syn, nesetetthet, både manglende matlyst, men også mer sult, diarré, magesmerter. Noen forteller at de har hyppig vannlatning, må på do hele tiden. Ansiktsblekhet, varme og kuldefølelse, svetting, og at man er veldig følsom overfor lukter, parfyme for eksempel. Og den fjerde fasen av et migreneanfall, det det vi kaller postromalfasen. Det perioden etter at hodepinen over. Den kan vare fra noen timer til et helt døgn. Og det vanlig at man føler seg veldig trøtt, utmattet, verker i hele kroppen, altså en influensalignende følelse. Og nedstemt mange, men noen blir også oppstemt. Som jeg sa, migrene det mye mer enn bare hodepinen. Og diagnose, det finnes jo ikke noen prøver som man kan ta som viser at man har migrene. De klassiske symptomene ofte nok til å kunne stille diagnosen. Men i noen andre tilfeller så velger man å ta noen prøver, om det så blodprøver eller CT, MR av hodet, kanskje undersøke spinalvæsken, altså ryggmargsvæsken, for å utelukke andre tilstander. Her har jeg lagt en bilde av hvor hodepinen lokalisert ved forskjellige typer hodepine. Ser det da eksempler på migrene, hvordan det da på siden og litt over øynregionen, og spenningshodepine, som som et bånd rundt hodet. Noen forklarer det som om det en for trang lue eller for trang bånd som der. Bihulebetennelser eller bihulesymptomer, ofte midt i ansiktet og bakover mot hodet, og det som heter clusterhodepine, som i øyeregionen. Og ved høyt blodtrykk så kan man kjenne hodepine i bakhodet. IOS, altså International Headache Society, har utarbeidet kriterier for å diagnostisere alle typer hodepine. Og for å få diagnosen migrene uten aura, så har man migrene med aura, så har man jo migrene.
det jo ikke noe tvil. Men for å få diagnosen migrene uten aura, så må man ha minst 5 anfall, og de må ha disse følgende kriteriene. Det at hodepinnen skal vare 4 til 72 timer uten behandling. Hodepinnen skal ha minst 2 av følgende, altså enten ensidig lokalisasjon, pulserende smerter, moderat eller sterk og alvorlig smerteintensitet, og forverring ved fysisk aktivitet, som å gå over en gulv eller opp en trapp. Og under hodepinnen skal ha man minst 1 av følgende, kvalme eller oppkast, lys eller lydskyhet. Og hvis alle unntatt 1 oppfylt, så kaller man det sannsynlig migrene uten aura. Ja, dette noe vi leger pleier å levere ut, som hodepinnekalender. Jeg skal ikke gå så mye gjennom det. Man noterer datoen når hodepinnen startet, alvorlighetsgraden, om man tok noen medisiner, varigheten, menstruasjon. Ja, for å kartlegge litt omkring sine egne anfall. Og behandling, altså det to behandlingsmål. Det ene jo å redusere smertene under aktuelle anfall, og det andre å forebygge eller redusere antall anfall. Og egentiltak, det å unngå disse triggerne som jeg pratet om tidligere, som kan utløse migreneanfall, sikre regelmessig søvn og matinntak, fysisk trening, avslappningsøvelser har vist å ha effekt, og redusere stressnivået. Og under anfallet så kan det hjelpe å legge seg i et mørkt og stille rom, og gjerne med en kald klut eller ispose over pannen. Og som anfallsbehandling, når man har anfallet, så anbefaler man i første omgang reseptfrie smertestillende medisiner, og de bør tas med en gang hodepinnen kommer. Har man migrene, så lærer man seg etter hvert til å kjenne hva som hvis man kaller det vanlig hodepinne i anførselstegn, og hva som migrene. Så med en gang man merker at denne migrenehodepinnen kommer, så bør man ta smertestillende. Og man bør ta brustabletter eller stikkpiller, for under et migreneanfall så har tarmen vansker med å ta opp alt det den skal, og tablettbehandling fungerer da dårligere. Da det jo Ibux, Paracet og aspirin som vi anbefaler. Og så det reseptbelagte Ibux-lignende, har jeg skrevet her, medisiner, NSAIDs. Og allerede så det naproxen og voltaren som mye brukt. Men noen har også behov for kvalmestillende medisiner. For noen så nesten kvalmen det verre enn selve hodepinnen. Og så det viktig, som jeg også har sagt før, ikke kan si det for ofte, at man bør ikke ta for mye smertestillende, og man bør begrense bruken til 8-10 ganger i måneden. For mye bruk av smertestillende kan forverre hodepinnen, da går man inn i en ond sirkel. Og har man ikke nok smertelindrende effekt av Ibux, Paracet eller aspirin, så ta kontakt med lege, og så må man forsøke noen av medisiner som heter triptaner, som spesielt utviklet til migrene. Og disse triptanene, her har jeg lagt bilder av de forskjellige typene som vi har i Norge i hvert fall. De bør tas tidlig i forløpet, de også. Har vanligvis raskt og god effekt, og også selv om de tas ut i forløpet. Bør ikke gis når man har aura, for da har det ikke noe effekt. Og det veldig liten forskjell mellom de forskjellige typene. Injeksjoner, altså sprøyter, har god effekt innen en time hos 70-80%, og innen 2 timer hos 80-90%. Det sprøyter som man setter selv, veldig enkelt å bruke. Og peroralt, altså ved tabletter eller stikkpiller, ja. Så 50-70% har smertelindring innen 2 timer, 20-40% symptomfrie innen 2 timer. Og bivirkning vanligvis milde og forbigående, og det kan være press i brystet, nummenhet, varmefølelse i hodet, kvalme, svimmel og trøtthet.
Og hvis du da har symptomlindring ved første dose, men blir verre igjen, så går det an å ta nytt medikament, eller en ny dose etter 1-2 timer. Men har man null effekt av første dose, så har det ikke noe poeng å ta en ny en senere det anfallet. Og hvis man har prøvd en type medisin i 3 anfall og ikke har noe effekt, så bør man vurdere om man kan øke dosen, for eksempel. Prøve en annen administrasjonsform, altså bruker du tabletter, så heller prøv nesespray eller sprøyter. Prøv i hvert fall en annen form enn det du har tatt nå, eventuelt bytte en annen type triptan, eller kombinere triptan og NSAID. Det her får fastlegen din ta oss og prate med deg om. Og triptanet bør heller ikke tas mer enn 8-10 ganger i måneden, og skal ikke brukes av pasienter med enkelte hjerte-karsykdommer eller alvorlig nyre- og leversvikt. Og de bør heller ikke brukes av barn under 12 år, gravide, ammende og eldre over 65. Og så er det forebyggende behandling, og så har man 3 eller flere anfall i måneden. De er veldig langtrukne og smertefulle, blir nesten invalidiserende, og man har dårlig respons på medikamentbehandlingen, så kan man vurdere å ta kontinuerlig behandling, altså ta medisin fast hver eneste dag for å forebygge migreneanfall. Og det er god dokumentasjon på blodtrykksmedisiner av typen beta-blokker, og medisiner som man bruker mot epilepsi. Og førstevalget det er beta-blokker, og ca. 60-70% har god effekt. De får mindre anfall, og når man får et anfall så er det ikke like intenst. Effekten den inntrer langsomt, så man må gjerne prøve i 2-3 måneder før man kan si om det virker eller ikke. Og da er det jo kjempeviktig at man fører denne hodepinekalenderen sånn at man kan se om det er noe endring før og etter medikamentene. Og så er dokumentasjonen svakere for andre typer blodtrykksmedisiner som man bruker på migrene. Og så prøver man denne forebyggende behandling, for eksempel 6-12 måneder, så kan man prøve å kutte ut, men får man plagene tilbake så starter man opp igjen. Og Botox kan man bruke ved migrene. Det har effekt ved det som heter kronisk migrene, altså hvis man har mer enn 15 anfall i måneden. Før man får botoxbehandling så bør man ha forsøkt i hvert fall 3 forskjellige forebyggende migrenemedisiner. Og studier de har vist at pasienter fikk 2 færre dager i måneden med migrene, og flere oppnådde 50% reduksjon av smertene hvis man sammenlignet med de som bare fikk sukkerpiller i slike studier. Hos de som har effekt så varer det gjerne 2-3 måneder, men det vil jo si at da må man jo sette det ca. 4 ganger i året da, for å ha god effekt. Det er dyrt, koster ca. 4000 per behandling og dekkes ikke av folketrygden. Og det settes i bestemte områder rundt hodet og nakken. Her har jeg lagt ved en illustrasjon hvor det settes. Tilsammen 31 eller 39 stikk. Så finnes det andre medisiner. Altså hvis man har spenningshodepine, depresjon eller søvnvansker i tillegg til migrene, så kan man forsøke Sarotex, som er et middel man bruker for depresjon. Det har også god effekt på smerter av forskjellige årsaker. Melatonin, som er søvnhormonet, har i studiet vist å føre til 2,7 færre hodepinedager per måned mot 1,1 ved placebo. Prevensjonsmiddel som reduserer eller fører til bortfall av menstruasjonen brukes i noen tilfeller hvis man har veldig plaget med migrene under menstruasjon. Så er det Erenumab, som er et nytt medikament som kom til Norge i fjor. Det er ikke godkjent for refusjon, så det er jo da veldig dyrt og brukes hvis man har mer enn 4 migrenedager i måneden. Prisen er 5.452 for én injeksjon, altså en sprøyte som du setter selv, og det skal settes én gang i måneden. Så det kan bli
ganske kostbart. Det mangler studier som sammenligner med andre forebyggende medikamenter, og sikkerhet og effekt over tid ikke undersøkt enda. Så det andre tiltak. Akupunktur synes å ha forebyggende effekt på lik linje med medisiner. Stod det i en artikkel jeg leste. Så det et alternativ å prøve ut. Avslappningsøvelser, biofeedback, stresshåndtering og kognitiv adferdsterapi kan redusere migrene med 32-49%, var det en studie som viste. Også legepestrot, plante, det et planteekstrakt som kan tas i tablettform, og har vist å ha en forebyggende effekt i to små studier. Og hjerneslag og hjerte-karsykdom synes å forekomme hyppigere hos migrenepasienter enn andre. Og det betyr jo at man bør ha økt oppmerksomhet på migrenepasienters andre risikofaktorer for hjerte-karsykdommer. Og mye god informasjon om migrene, det finner du på hodepinenorge.no, som da forbundet for deg med migrene og andre hodepinesykdommer. Sånn, da kommer vi gjennom det også. Skal vi se her. Da håper jeg at du fikk god informasjon om migrene her sånn. Er det noe jeg ikke tok opp, eller er det noe du lurer på, så send meg en melding, så skal jeg svare deg. Men ikke send sensitiv informasjon til meg via Messenger på Facebook eller Instagram. Og så husk på, du kan bestemme hva jeg skal prate om neste gang. Og har du behov for lege, så vi her på droppinnlegene. Da fikk jeg snike inn litt reklame også. Da ønsker jeg deg en flott kveld videre. Så håper jeg vi ses neste tirsdag. Ha det bra!